halda mål til seg rundt og få mål som skjøttast for at det var nekast med sjans. Så kommer han til skott der og på Valtrym for mål. 8-0 til Torpedo Kutaisi og det akkurat det som ikke skulle hente. Wichinger flyttet nekramans fram og så blir fengt i Russ.